Varsgående åt jubileumskonsert for vårsleppen. Vi fyller 30 år I år, og skal feire det nå I kveld. Det kommer til å få mye god musikk utover her I konsertet, og efter de så blir det dans. Vi kan ikke gjøre det som en jordegna som den var hugget til dansemenn, for jeg kan heller dansemenn en leik med jente. Og så gjorde den på da, ved kameraten sin, for den tvert å danse. Gjorde på hans konjole feil. Nei, sånn, en av dem, du må si noe om pentiosen. Så får jeg danse flere dansemenn. Ja, så skulle vi prøve da. Men de aller fleste var opptid, det var bare jeg som var litt grann god og rom som satt alt der. Så gikk en start på Bogo Bo da, og danset en leg med ham. Han var folke, så kom han sjokk og så han der. Du svekta dem ikke så best ut I verden, så kult, så. Det var faktisk ikke flere danser, nei. Ja, denne vårsleppen altså drygget på I 30 år. Den fartet rundt omkring på forskjellige plasser her I Lom. Det har vært på Nordal, på Fossheim, på Fossberg og her. Da den her I samfunnshuset begynte. Og nå har satt han med komediet og startet som Per. Her nå. Så nå ser dere at Lom to rader I dag har gjort seg klar her. Og da skal den få begynne. Da spørs det hva dere skal spille da. Jeg har ikke fått visst på det. Hvem jeg skal prate det her, tror du? Ja, du helt sikkert på det du skal spille. Ja, du parte en vals, tradisjonell vals sitt om Marsha Utrani. Og så det en regnende som heter Livet I vårglimt. Vær så god! Thank you.
Ja, det var langt fra radiolaget. Jeg vet ikke om dere oppfattet det hele sammen, men den filmsturten som dere så til å begynne med her, det en Odd Egilsen Mathieu, og en Erik Veller som skal ta opp konserten. Jeg spoler en gulegg på jorden og går på nettet, da, så jeg legger ut alt sammen. Det er godt å høre gammeldans, skikkelig gammeldansmusikk, ja. Det er lenge siden jeg har vært med på noe, der jeg har fått hørt skikkelig lørdagmusikk. Prøver å få med det er et program som går på PN. Jeg vet ikke, er det på Dansefot, heter tror. Og der har de en avdeling med gammeldans. Men jeg vet ikke om jeg orker å høre så fryktelig mye mer på det, for det er ikke gammeldans slik som jeg er vanvendt. Her fikk oss det. Og det kom til å få mer ut av de utover kveld. Det er noe eget med Oftadars gommeldanser. Det blir liksom for fint når, i de programmene i NRK P1. Men det er forskjellige smaker, så det er sikkert mange som liker det. Da skal vi oss få fram på Dom Junior Spillemens dag. Det var vist ikke helt klar enda. Det var fortalt jeg ikke, men det var egentlig sjokker, men ikke sikkert hvor det lander, da. Men det var nok så tidlig på 60-tallet, tror jeg det måtte være. Det var i Oslo en tur. Og den der bilen den kjørte, den var bare så som så. Og ikke var noe særlig vanlig å kjøre bil i store byer her. Men jeg visste at når det rystet i rødlampe fram i veien, at du stane. Og han kom da til røp, jo, så hei stana, og det gjorde bilen også. Så løtte frem i motorkassa og reparerer noe. Så samlet det seg mye biler bak henne, og det var grønt josatt og røpt josatt og grønt josatt. Og da kom det en politimenn bort, og det var ikke grann blæret. Og så sa han det, du sånn, det er grønt og sånn. Da resten til oss opp, og flere sa han, ja, og gjorde seg ram til gokten av siste regnskole, sånn. Ja, da vi skal spørre deg til dere skal spørre av. Ikke det? Du da? Det var i alle fall en springleik med en helling. Vær så god!
fantastisk jeg har kjole. En gang til som slo meg at hadde dette skjedd når jeg var i ungdommen, så hadde jeg antagelig ikke kommet inn til mine egne øyne. For den eneste kvinnelige felspilleren er jeg kom i ung for de tiden, det var Borgen i Eierhåndet på Larn. Og her stod det, jeg vet ikke hvor mange jenter det var, ungdommet. Da er det godt å se at det spirer og gror. Da vet jeg ikke helt sikkert hva man skal frem på nå, for det var ikke sikkert at den var kommet. Den har kommet. Den har kommet, ja. Da tåler vi ikke kommet. Da skal dere få høre fin gammel årgang. Og det vet jeg fint. Ja, for da vet jeg det med ni kjører da. Det var for litt grann lenger i dag, da. Det var like, eller stund før i svensken skiftet til høyre kjøring. Det var en pamper som skulle opp Sverige og kjøpe kvota si. Men han har ikke fått med seg at han skulle skifte side. Så han fortsatte i høyre siden, og det gikk ikke lenge for det smell. Og der spratt ut en toppende tulle svensje og begynte å skandere. Så sa han der, gammel, det var en gammel rolig kammer etter der jeg sto og så på den, og så sa han «Dette verket gir det brei gutt, du får vise hva siden kjører du». Thank you.
hände oss på Rya Kott och Skuspel? Du får fortälla det någon gång. Ja, det var en vals som hette... Flickan från Tibetskogarna tar Eberhard Gullarbo. Och så var det en dalahambo som en kallade spelte. Det er lenge siden jeg har hørt fin gammel spela. Det var også det flinket ikke. Men for å si som hun sa en bestefar, kan vel hende det er mange som har hørt det fra før, for denne Lomberg, hyttekommeren hans drev og øvde, så satt han og hørte på dem, så sa han ikke noe. Til slutt da så spole dem, hva tykker du den bestefar sa? Det kommer nok. Obetydelig. Kan jeg si det som om fin gammel, for det går nesten ikke an å bli bære. Så... Da skal vi få fram på tre gavarmoinger. Den Olav Haugen, Jan Fyrren og Rune Sjugard. Og de har kallet seg gavarmospill. Dette var klare, ja. Da får noen lov til å fortelle at dere spiller nå, for en Jan Kluksa ikke på helt med Julien her ute. Det blir to gavarmospillere, Brian Vals, som blir kallet han Knut og Lysjen. Han henspører på han Knut Rundingen og han Ola Morsjen. Og så blir han tradisjonell masurka, som blir kallet masurkanes Ola Hjemme. Vær så god! Thank you.
Jeg satt og tenkte på det nå med disse spørste, at det er kanskje ikke noe rart om man blir kritisk. Jeg tenker at NRK er programmet på NRK 1+. Det er ikke noe rart at man blir kritisk, men det er så heldig at man får vokse opp i disse spillemennsmiljøene som er her oppover. Det er fantastisk mye gode spillemennene. En omdag Røsland sa det på Larm da det var minnekonsert om Øyvind Skogom, at det var en tid, det var ikke noen stand, det var så mye spillemennene etter folketallet som det var nede på Larm. Men jeg tror nok at det kanskje kan ha skiftet opp gjennom tiden, for i Varmo og i Land, og i Vågå, og i Sjål, at det var voldsomt mye spillemennene. Jeg tror kanskje at hvis det begynner å gå rundt i bygden, så er det ikke så mange heimer det kommer opp der det ikke er en spillemenn. Jeg vil ikke kalle meg spillemenn. Jeg var så heldig at jeg fikk være med Kolden og Co som vinner landsfestivalen en gang i tiden. Og da det leit på natt i dag, så var det også noe godt humør, og det var det også. Så treffet jeg en vestlending som jeg begynte å prate med. Og så sa han at, ja, du spiller du, eller sånn? Nei, så jeg gjør ikke det. Jeg er bare med som gitarist i det. Og da vil jeg nytte høvet til å slå et slag for kompen. Og så er det så lett for å se bare dem som dreier to grader i dragspillet. Men dere kan prøve å tenke hvordan det er når kompen blir borte. Det er ikke støtt å høre noen er der, men å høre noen blir borte. Så jeg tykker at dem som trakterer kompen der i kveld skal få en applaus, så vet jeg. Her har vi fem rustne damer. Dere må være rustbehandlet da, for jeg ser ikke noe rust her igjen. Hva skal dere spille? Vær så god. Thank you.
Det er så heldig at jeg har fått mine barnebarn. Og fra dem så kan det komme mange rare spørsmål. Det var minstemenn som fra et is i jeg spole med «Du beste far», sånn. «Hvis du har måttet miste enten hørsel eller syn», sånn. «Hva du har vært da?» Jeg har tenkt mye på dette der, og jeg vet ikke. Det er ikke galt jeg kan miste til det, men jeg tror nok jeg holder en knapp på hørselen. For jeg har tenkt meg hvordan livet og verden skulle borte. Hvis vi har borte frådømt retten til å spille musikk eller høre musikk, da kommer jeg til borte et ulevelig liv. Så jeg er også glad for at oss får lov til å høre så mye fin musikk her i kveld. Min neste som skal frem på å låte åt oss, det er Long Tvøverader-gruppe. De er på tur inn her nå, ja. Jeg fatt også en elektrohistorie med en annen bil, da, tror du. Men de gir seg i orden der. Det var to gamle ungkarer som bodde oppe i Nord-Norge til en liten gang der. Og det var ikke så mye som skjedde der, som fulen og med en annen, som skjedde da. Det var en dag der en kom og kjøret med en splunket ny sportsbil. Så sa den andre, ja, men jeg har kjøpt en sportsbil, sånn. Nei, den har jeg fått, sånn. Jeg har jo fått den, da, sånn. Hva er det skjedd der til, da? Ja, det var en dag da kom det uke kjørende skikkelig fint kvinnfolk i disse bilen på troppen min, sånn. Og jeg spurte, da vinket på meg og sa, hopp inn, sånn. Ja, jeg hoppet inn. Da kjørte hun med damping på skogen og stoppet der, sånn, og så sa hun, «Hopp ut!» Så, ja, jeg hoppet noe ut, sånn. Og da kom hun etter ut, sånn, og begynte å klæte seg det ene dyre klæplegget til de andre, og da hadde jeg gang der, sånn. Og til slutt så sto spillerne naken og sa, «Nå tar du hva du vil!» Så, ja, så tok jeg inn med det, sånn. Så tror den kameraten sin, «Tykk du, det var dumt, du kan?» «Nei, jeg fant en skruva i fra hjemme.» Det var noen før han sa, ja, kanskje jeg tror vi her da. Jeg tror det var for godt at en senior her. Nei, jeg fikk dere en senior da, Sten. Hva skal du spille da? Vals heter Nola Moderken Fysk. Og så blir det en fresk skyss, den polka. Vær så god! Thank you.
en stoppet av noen for Jens på. Rett nå her, da de spilte ferie, så var det bare jente og noen måtte spille bordaler, så var det bare gutte. Har det noe i å gjøre at fele er jente og bordaleren er gutt, kanskje? Jeg vet ikke. Det var ikke så mange til disse der som hadde lang ansiennitet i alle fall, enda. Jeg tror det så at det er så mye ungdom som tyr og kommandansen. Apropos ansiennitet, det var to lausarbeidere som var ute og skulle få seg jobb. Så kom de på bygningen her, og her var det noe stort sett gasarbeid å få. Så de stalene på galen og forhølte seg og gikk inn hver sin gang. Og så kom de mot en gal der galkjellingen var engstelig hjemme. Og så en som skulle inn, han gikk nå inn. Og det var ikke så fryktelig lenge lang tid før han kom utstupen gjennom døra. Så lurte han på den andre da, hvor det gikk. Ja, det gikk noe egentlig bra, sånn helt til å spole med om jeg hadde lang ansiennitet, sånn, da misforstod vi noe ut, sånn. Det var vel en Øystein som hadde lengst ansiennitet til sånn spillmennom der, men det... Jeg vet ikke. Nå har jeg stått på scenen her en gruppe som kaller seg Ny Gammeldansgruppe. Og da har jeg spørt hva de skal spille, da. Jeg spør jo gitaristen nå, kanskje. For å være ærlig, så har du ikke paring. Ja, en ny lek for meg. Beit, du ut og døpte. Ja, det skal være forbundet med en valgssituasjon. Og så blir det en rarlender som har etter på valg i Allingdal, som også har rett til nåde med Haugen. Vær så god.
Ja, dette der var egentlig 4-15-åringer da. Gitarristen var nok ofte, men han var innlegget i kveld. Vi gir med fortellende ekstra applaus her. Ja, det trenger ikke tid at jeg kan fortelle jeg har det noe flere? Jeg kan fortelle jeg ikke om mor. Hun død i 2009, var det vel? Og hun hadde et siste ønske. Og det var også å få ligge og høre på gommeldans, når hun skulle dø. Jeg var dessverre på fergen mot Tallinn da dette skjedde. Men de andre søsknene mine var som på Lillehammer sykehus. Og da kom det inn en, ja, da skolene ringde opp meg. Så jeg fikk ikke tålmodighet, for hun var ikke god til de, men jeg ba fader vår opp den over telefonen. Og så lurte jeg på, jo, Eva, søsteren min, huksa det siste ønsket han gjorde seg. Nei, hun ikke. Hun ville høre gommeldans til. Og da hadde Eva en reinlender på telefonene sine, så hun satte på den og la den på å bringe henne. Og da kom det inn en sykepleierske, og så hørte de på deg. Så sto hun der en stund, og så regnet hun rett og slett. Og så sa hun at dette var noe av de mest fantastiske jeg hadde sett, sa. Så mye kan gommeldansen og musikken bety, og det tror jeg gjelder mange til oss. Da har vi fått inn noen spennende sak, som skal spille til oss. Ja, jeg tror jeg spør om Bjørn Kåre, for jeg tror jeg vet om skal spille. Ja, det er det jeg vet. Og så spiller en vals som heter Gjeldejenta, en kjent vals. Og så skal spille en renlander etter Asbjørn Blikken fra Sjåkutdal. Vær så god. Thank you.
til Norges beste, kanskje Norges beste spillmennslag. Da var det en del rivalisering mellom spillmennslagene oppover der, kanskje spesielt mellom Vågå og Lån. I Vågå så var det en som hette Jakob Skogom, og en var nok så kjapp i replikken til meg om hun finurlig humor. Den var ute på krus, Vågå spillmennslag, og den var på tur inn Oslofjorden. Der kom det en rustet lekter utover tøffene utover. Da stod de på ripen der, ja, på dekk der og så på. Så han den hjalp meg. Åh, nå skal vi på tur lomber i dag, sånn. I gang også var det en spillmenn. Den var utrolig hoga på det sterke. Jeg skal ikke nevne navn, men det kan hende det er mange som skjønner hvem det var. Når Vågåen skulle ut på litt grann spesielle oppdrag, så var det ikke støtt med masse hoga til hånda si. Men de skulle til Oslo da, på konsert, og en annen borte med. Og så frykta de nå det beste da, så de hadde en bror i Oslo som var politi. Så hadde de kontaktet hjem da, og lurte om de ville komme og ta imot dem når de kom. Og da, Hans, nå kom noen navn i den da. Jeg var full, og de kom, gikk ut, så sto han brorast der og tok en fatt. At det gikk ikke an å komme slik at hovedstaden skulle representere herbygdet sin. Da fikk hun ædre gå i form. Og han sto og så på henne, men om jeg satt i radien, og han var folk, så så han hanske på henne og sa han. Men nei, ja, men du har vokses i siste så greia. Da skal vi så frem på Bjørn Stortums. Det er en dansespillgruppe som har gledt mange opp gjennom året. Det tror jeg ikke det er mange i salen her, minnes de har svinget seg til dem. God musikk, vær så god, Bjørn, hva skal du spille av? Ja, jeg vet ikke hva jeg skal spille av, men du er jo ute etter Dan og Ån. Ja. Nei, det er en vals, den første. Ja, det er ikke gjerne slekt da, det er vals. Ja, det er en som en, et verre Ringstad var god. Ja. Og den heter da... Og Laugve var gyllent. Ja. Ja. Og så skal vi spille en gang til. Den er Leilender, og den er vi usikre på. Det er slik om hvordan tradisjonell som en er fra her eller annet stand, ingen som vet, men en har vært med Tortus gjennom mange år. Ja. Det er ofte slik med gamle leker, men du vet ikke navnet på dem, men vær så god. Thank you.
en trakspillflug som skal ut denne kvelden. Det vel litt tid for dem til å innpå, så da får jeg noe til det litt. Nei, jeg skal ikke juge nå, det helt sant. I 19 før, i disse dagene og senere da, så fikk Norge obedende gjester. Men Hans, som vi forteller om, han satt ved kjøkkenbordet og skulle ete morgenvær. Da så han det kom en nabospringen, og han stupte sin over valget, og så sa han, «Nå kommer en tysk, jeg vet!» Måtte nå for fanken av start i leget, altså. En dag kom en annen sør og kom på Hoheiden. Og da, den hadde nok den oan i at den pratet med seg selv en del. Og så han trillet inn på en TV-studie en dag, og så kom månelandinget i reprise. Og han satt og så på det, og da var det som verden sa at kanskje var det rart i sånn, da er det folk ut på månen og sånn. Da er det nemlig ikke lenge for Håkan Spermenslager er der, ikke sant? Da skal de få meg, da sitter gorillekjøleikene. Det er sjansen til å spørre han, Sverre. Hva skal dere spille? Ja, du får spørre jeg andre, jeg skal holde sin stemme. Ja, kanskje prøve en ordning. Ja, ja, det er en som heter Trollordsjåti, da skal vi begynne med. Ja. På nummer 2, da blir det en leksetråd. Ja. Da blir det siste leken her, og så håper jeg at mange av dere kommer og koser dere med dans i kveld. Da vil jeg si takk for meg. Ønsker dere en fin kveld. Vi gjør. Thank you.